sammen. Jeg og du og vi to seilt i en tresko ut på eventyr. Mange rare folk og dyr kan man treffe da. Hallo! Hallo! Velkommen tilbake til Tommy. Så sprek han deg. Ja, mye sprekere enn jeg noen gang kommer til å bli. Jeg tror de årene har gått fra meg. Altså, du ikke like ung i hvert fall. Nei. Men du ikke så gammel som du kommer til å bli heller. Nei. Plott hvis du så gammel som du kommer til å bli. Stian, nei! Vi da i dvergskogen. Det en skog med små trær? Hei du! Han dansk! Ja, beginner's dwarf language. Altså, lær dansk. Dansk for nybegynnere. Nei, han kommer lille inn! Greia i skauen her, det at vi... Morgen, du! Ja, men for faen! Jeg har møtt verdens største smurf. Kamelås. Kartoffel! Kartoffel! Nei! Der du! Ha! I found... Leave butterflies. Leave them to me. Don't leave me this way. Ok, jeg skal samle inn en haug av de først. Fordi det kommer til å bli et helvete å gjøre det senere. Ja, ok. Har dere joinet meg for middagen i dag? Denne episoden kommer sikkert ut sånn for dere 12 en gang, sånn tidlig middag i så fall. Nå har dere joinet meg til lunsj. Ja, ja, lunsj blir det. Hvis du er en av de som har tid tidlig, så skal videoene komme i 12-tida på dagen, så... Ok. Hva spiser dere? Jeg spiser spaghetti med kjøttdeig og ketchup fra verdens høyeste lille ketchupflaske. Sånn der godt for turgåing og sånn. Ok, hvor mange leaf butterflies var det? Oi, yes! Bra, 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 bra. Det er to i et spill! Tror jeg trenger 25. Oi. Da skal jeg være fornøyd. Det var en speedrunner som gjorde noe spesielt her, ved at han gjorde det. Han bare hoppet opp og ned sånn jævla fort, og så bare hadde han alt på en gang. Det klarer jo ikke jeg da, for jeg vet ikke hvordan han gjorde det. Hvis det her blir for langt trekkelig, så kutter vi ut mye av det, og så blir det litt annet innhold i stedet, med litt progress og sånn. Ja, men for faen da! Der ja! I'd rather have progress than congress. Yes. Da. Grunnen til hvorfor det blir et helvete, det finner det ut senere, for å si det sånn. For da skal hele stedet her dekkes av griser og alt mulig piss. Spoilers! Ja, ja. Og litt Jerry Springer og litt sånn. Har du sett på Jerry Springer så? Det er noe av det mest white trash opplegget jeg har vært borte i, altså. Forrige uke så hadde vi om reality-programmer og den type ting. Ja, ja, ja. Så ja, jeg har faktisk veldig nylig sett på Master Jerry Springer. Å, herregud. For ikke å nevne sånn 3 timer sammenhengende om brittisk reality-tv. Ja, ja. Med I'd do anything to get on TV, og... Ja. Men Jerry Springer da, fy flate. Der er det mye slåssing der. Det er som wrestling uten de kule kostymene. Jeg lurer på hvordan det har blitt en greie, for... Er det virkelig sånn, eller er det skuespill alt sammen, på en måte? For det er så mye rare folk som dukker opp. Jeg skal bare sjekke hvor mange jeg har. 16 stykker, og vi skal ha 9 til, cirka. Jesus, det er om du studerer film og fjernsynsvitenskap, det skal du jo vite. Ja, jeg vet. Men jeg vet ikke alt. Det er ikke alt jeg husker heller, sånn småting og sånn, jeg skal sikkert... fornekta en del av det, bare, hva heter det, repressed. Ikke sant? Etter jeg ble deprimert, så husker jeg ingenting. Det er jo noen som... Man sikkert lyver og overlyver og kommer til på det her. Men du ser når de slåss mot hverandre på mange episoder av Jerry Springer. Du ser at når de blir skilt, så ser de vekk fra kamera, så smiler de iblant, og... Så det er veldig sånn gjensidig gjort til. Det er jo veldig mye piss og drit. Men det er... Det blir lov til folk som har ekte problemer. Men det blir på en måte en slags sånn katharsis for å få lov til å være litt fysisk og få det på den måten. Innenfor de trygge rammene der. Det er litt som psykologen som ber deg slå kona di med sånn der gummikølle, på en måte. Fordi, ja... Jeg vet ikke hvorfor de bruker den metoden, men det er...
22, da vi I nærheten av der vi skal være. Jeg har hatt et par psykologer opp gjennom årene, ingen av dem har bedt meg slå kona med en gummikølle. Hvor det du møtte denne psykologen, Stian? Skumgummihammer, eller hva faen det er noe jeg har hørt på. Igjen, hvor det du har møtt denne psykologen? Sett på TV. Nei. All right, der, 25. Skal jeg bare dobbeltjekke bare for å se om det spåner flere. Så kan vi gå videre. 25 skal være riktig. Uke, uke. Det så morsomt å ake I grøsset. Det det. Det grøsset, det løve. Løve. Ui! Sånn, da. Løv mi og liv mi. Disse her nevnte jeg for, ikke forrige episode, det bare å tråkke på dem. Og sånn, by the way, det glemte jeg også I forrige episode. Jeg fikk jo en, fikk en sånn halvveis, det var vel, skal vi kalle det halvveis julegave. Jeg fikk denne, en PS3, det det vi spiller dette her på da, av min bror. Også kalt Terje. Shoutout til deg, og takk for PS3-en. Hei Terje, tusen takk Terje. Det gir oss så mange muligheter til å ha det gøy, altså. Ja, fordi det så mye bra PlayStation-spill, som ikke kom på PlayStation 4 enda. Bli mer backwards compatible, da, Sony. What så. The fuck is this? Da vi en by. Hugg. Vi forstår da ikke hva noen sier. Velkommen til København. Ja. Vi I Køben. Hva skal du købe I København? What the shit? Flytt deg nå! Flytt deg! Flytt deg! Vi går på... Ok, greit. De minner meg så jævlig om smurfer. Beginner's dwarf language player. River han kunnskapen ut av hodene deres, liksom? Jeg føler det, altså. Som en slags sånn kryssning mellom Super Mario og Professor X. Well, you can understand the dwarf language. We have a problem, and don't know what to do. Altså, hvis jeg kunne bare hoppet på huet til en franskmann og lært språket, så hadde jeg gjort det, jo. The dwarf forest was cast under a spell by the evil pigs. The flowers have wilted away, and the trees have mutated. Mutation. The key Several dwarfs existence. Have now returned from a recent hunting party. We suspect that they might have been trapped by the giant spores and can't move. The doors to the hut in the forest have been opened, but the deep forest is being guarded. Jeez, når det her begynner å snakke, så holder de aldri kjeft. Nettopp. The guards won't let anyone pass until the missing dwarves have been found. Save the dwarves. Åh, vi kan jo ikke gå forbi han. Så vi må gjøre det først. Du kan si... The Elder is... Ja, altså han opptatt. Elder sitter der og glor. Han bare... Gamle smurfen. Gamle smurfen, ja. Eller som jeg liker å kalle han, Karl Marx. Han gikk I rødt, og... Dei får en quest av. Hey, who's seen a child? A small child! We went to go look for flower seeds at the watchtower, and... han har ikke kommet tilbake. I'm really getting worried. What if something happened? The lost child. Hva så heroisk du Hun så veldig lei seg ut. Smurfina, altså. Hun den eneste kvinnen her, faktisk. Hun fine. What am I going to do without her? Oh, hello. I guess I didn't notice. You were about to say penis, right? If you'll excuse me, I'm trying to deal with a problem here. Nå ble jeg plutselig Mickey Mouse. I hid something very special in the forest, but I'm afraid to get it because of all those bits. Oh, it's very important to me. I don't know what to do without it. Noe sånt, sa hun. Can you vague that up for me? Så det? Jo, det en kvinne til. Holy shit. Well, that's cute looking boy you are. But I'm afraid I don't look very happy. I'm a doctor, so if you ever hurt yourself, you come see me. Time and relative dimensions in space! Klara, Klara, Klara. This is Dwarf Village, så ba-ba-ba-ba. Egentlig sier ingen noe interessant, egentlig. Dwarves are facing a big dilemma, bla-bla-bla. Vi har et problem, og vi må fikse det. Det jo sånn det I alle spill. Vi kan ikke fikse det selv.
De kuleste dvergene siden Faxan. Mm. Bare der var dvergene slemme, kom jeg på. Du har alvene som var snille der. Never mind. Hvorfor snakker du om Faxan, du? Ok, vi tilbake her. Nå har det forandret seg litt. Og dette hvorfor jeg samlet inn alle de sommerspillene. Ja, jeg liker den liksom 3D-effekten i bakgrunnen. Den Ja, ja, ja. Det daterer spillet veldig til en spesifikk epoke der det var veldig mye 3D. Tidlig 3D, og samtidig fortsatt mye 2D. Ja, vi hadde jo også Hercules-spillet, altså Disney. Åh, det er så pent! Det også var sånn... Skal vi se, klarer jeg det dette? Det har jeg runda. Det er så kult. Nei! Åh, jeg skal ha den. Jeg skal ha den. Og apropos... Ok, jeg kommer tilbake senere og henter den da. More chest later. Jo, skal vi se. Altså, disse dvergene vi skal finne, da, de er jo ganske lette å finne. Kort innpå kan jeg bare si at jeg digger Meg fra Hercules-filmen til Disney. Hun har så perfekt stemme. Bare sånn, Jesus! Oi. Six dwarfs remaining. Selvfølgelig er det 7 vi skal samle inn. We're missing 7 dwarfs, they're probably with that whore again! Skal vi skade oss selv litt, her får vi en quest. Sånn. Håper ikke har lyden av den Doffenbanta, det ikke noe. Ja, men da hører vi at Lars, han lever et liv. Ut like a pig! Ja, ja, ja. Nå kan vi bare sette den. Ja. 5 dwarfs remaining. Gikk har jeg. Oi, oi, oi. Åh, jeg hater dette stedet. Noen ganger. 2 liv igjen. Her kan det bli noen dødsfall, altså. Der var en kiste. Wow. De kommer løpende i alle kanter, de jævlene. Wow! Ok, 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 ok. Hjelp! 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 Åh, fy faen! Shit, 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 shit. At spillet er enkelt, det er det jo ikke. Jesus, det er som å være en kvinne og prøve å komme seg hjem fra byen. Griser, griser overalt! Ja, ikke sant? Hold på eggstokken og løp! De tre jentene, de tre bukkene beruset, måtte komme seg over brua etter taxikøen. Men på brua, så sto det et skikkelig troll. Få doffer litt på pipparinnet, sa trollet. Nei, ikke plagg meg, sa den første av søstrene beruset. Men i tillegg på søstra, de er mye bedre enn meg. Vi ser. Fokus. Den... Der! Ha! Denne tønna er veldig viktig, for den kan også utløse en quest. Hei du! Nei! Første dødsfall! Try again! Ok! Ok, Det var ganske tidlig til å være en ekspert, liksom. Jeg... Tiden... Det kommer til å bli flere. Det er litt vanskelig spill. Noen områder er jævlige. Det ser så søtt og uskyldig ut. Yay! Alt for lange ærmer. Where the barrel rolls! Altså, tønna havna i vannet et sted. Men vi kan jo ikke svømme, så vi får ikke finne ut av det enda. Han kommer jo ikke forbi. All the dwarves haven't returned yet. I can't let you go any further. Ok, så... Måten det er på er at man må fullføre ting og tang før man kan gå videre og sånne ting. I'd like to see you stop me, motherfucker. Jeg tar hevn på deg, og deg, jævla idiot. Ja, i dagens episode av Fiender stjert fra Sonic. What? Spillet her er fantastisk. Det er fargerikt. I heard a puppy walking near the spores. I don't think he can get down. Awww. Woof woof, herre. Woof woof. Her da. Rescue the puppy. Her er en blå kiste. Den er også lost, så der må vi også finne nøkkel etter hvert. Here's a basket of puppies! Prøv igjen. Faen, altså. Nei, gikk jo ikke helt spesielt bra. Nei, det gjorde ikke det. Ikke nå, heller. Har du mer kontroll hvis du hopper fra siden på det? Nei, det er neste måten å komme seg opp dit på. Men, ja.
Det var, det var en doktor her inne, husker du ikke det? Ja. Er hun dyrlege også, kanskje? Loading screen er fantastisk. Hei du. Hey, what do we have here? Oh, this little guy looks hurt. La meg se videre, og så er det liksom det at vi leverer fra oss valpen, og hun skal ha noe. Hva er hun heter den da? Ja, så teit at de burde gitt oss muligheten til å taste ned et navn. A man's best friend? Yes. Healing herbs will help any kind of wounds, but they only grow in Phoenix... Phoenix Mountain. Boom. It's so dangerous to go there now. The winds are so strong. Healing herbs for Baron. Okay. Phoenix Mountain høres ut som et forferdelig sted. Og det er det også. Vi kommer dit etterpå. Snart. That makes sense. Det ser ut som det bør å tøffe seg, liksom. Ja. You wanna be starting something, ha? Huh? Skal du ha en på trynet, eller? Trynet? Ha! Det jeg har glemt å gjøre her, det er jo... Ja, der ja. Det er dverger her også. Bakeplask! Her tror jeg det er en. Det var det, vet du. Nice, you got this, man. Prøve en gang til. Ok, come on, do it! Yeah! Der, wooden boomerang. We got some Zelda shit up in this bitch! Så vi har et nytt våpen som er mye lettere å bruke, synes jeg da. Jeg ser det for Jojoen. Ja, så har vi denne her. Ah, faen. What? Inn her. Ja! Yeah. Hva er den bilderammen på veggen der? Kan man bruke den til noe? Hvilken bilderamme på veggen? Det er et godt spørsmål. Vet dere der hjemme hva jeg snakket om? Nei, jeg så ikke hva du... Skal du tilbake dit etterpå? Ja da, det skal jeg. Da skal jeg peke på den for deg da. Det er greit. Ikke klær, men eksperimen! Så vi ser. Push ned i, det får vi vite hvorfor etterpå. Jumping pants! Du kan hoppe litt høyere. Allerede oppgraderinger, vet du, så tidlig i spillet. Det er fantastisk. Wow. Ikke stolt på reklamene. Nice. Er det en annen farge på den også? Ja. Nice. Jeg liker når nytt gear synes på karakteren. Oh, yeah. Der henger det. Du henger og slenger, ja. One dwarf remaining. One dwarf. What? There is one dwarf in Moria who still draws breath. Ja, stemmer det. Der var den siste. Da vi på god vei. Oh, man. I'm having a bad day. How did I get here? Han ser så lei seg ut. I'm not even supposed to be here today. Oh, a bad day at my job. Oh, my God. All dwarfs rescued. Du så det på han. Ikke bare er han trist... Og det er en grusom skjebne, men han, det er greit, han selvfølgelig er det sånn han dør, liksom. Kunne ikke skje det på en annen måte når det er han. What is this? What is this? Jeg vet ikke, Stian, hva er det? Det får vi vite senere. Hei, du. Jeg har også sperret for å komme videre. All the villagers haven't returned yet. You can't get further. Okay. That's a lie! Her kan vi bruke noe. Tror jeg fikk... Ja, bøtte. Det er sånne vanndropper der, vet du. Ja. Yeah. Nå har vi bøtta på ryggen. Nei vel, prøver igjen. Og... Bøtte. En tredel. Ah, nice! For det som er kult her, det vi har gjort i stedet for at de faktisk har da en bøtte med forskjellige states, med til hvor mye det er i den, så har de rett og slett bare tre forskjellige bøtter i inventoren din. Der en av dem heter da sånn en tredel full, en etter to tredel, en etter sikkert full eller tre tredeler. Det er tre separate gjenstander, er den bare svapper ut med den gamle du hadde. I stedet for at du har en bøtte som da blir full, så har du tre separate bøtter som nei! Er funksjonen. Og det er sweet, ass! Det er det. Siste dråpa nå. Siste dråpa. Kom igjen nå. Der er den siste dråpen, Sian! Der er den. Ah! Nei! Er du tullerusk? Nei! Du har! Der, ja! Ha,
bucket of water required. Okay. Det var veldig dramatisk, ja. En perfekt måte å avslutte episoden på. Hvert øyeblikk. Jeg kan sanse at det kommer. Åh, nei. Det så tidlig, Lars. Det en kort episode. Ja, 20 minutter går fort, men da var det gøy. Og... Du, det sa bryr, ja. Ja. En siste ting vi skal gjøre, da. Det yes. Hei, du. Åh, det barnet. Ja. I can't get down. I was looking for flower seeds. Jeg blir mye mus hele tiden, altså. I couldn't get far. I just wanna go home. Will you take me home? Thanks. Ok. Trepp i hand. Sånn. Her en fin sted å avslutte. Yes. Yes. Episode 2 av Tommy. Håper du koser deg, for det gjør jeg. Ah, vi ses neste episode, folkens. Ha det bra. Ha det bra.